know you'll enjoy. This is Golf with Board. Yes indeed, never seen nothing like this before. Hei, og velkommen på en ny dag og nye muligheter. Så da er det bare å hoppe rett inn i Jaguaren. Snakkes med på golfen. Ha det. Da er vi fremme på Solastranden. Solastranden er jo en del av Sola Golfklubb. De har slått seg i lag. Det ligger rett ved flyplassen, som dere hører. Det er veldig åpent, og det ligger også rett ved Solastranden. Ja, Solastranden. Så her er det åpent, og i dag er det litt vind. Så dette kan bli spennende. Jeg har med meg to frekke gjester. Jeg skal bare inn i klubbhuset. Slått en eller to prøvesvinger, og så skal vi hilse på de. Det kan bli kult. Ok, da er jeg inne i pro-shoppen her på Solastranden. Der møtte jeg deg. Hvem er du? Emil Aarthun. Emil Aarthun. Team leder i Sola Golfklubb. Kjempe. Tusen takk for at jeg får lov å komme. Veldig hyggelig at du kommer. Ja, så nå skal jeg ut og spille 9 hull i dag. Hvordan er banen? Banen er i veldig bra stand. Til tross for at det har vært kaldt ganske lenge, så har ikke graset helt kommet i gang. Men forholdene under betraktning er veldig bra. Jeg spiller her i desember, i romjula. Så dette er jo en bane som er åpen hele året. Det er den banen i landet som har lengst åpent, ja. Fantastisk. Så vi har bra med spillere og vinterstid her ute. Solastrand og Solaforus slår seg sammen til en klubb. Stemmer det. Så er dere Norges største da, altså med tanke på hvor mange hull dere har? Anleggsmessig så er vi Norges største. Sjukt. 2000 medlemmer. 2000 medlemmer. Nei, nydelig. Nei, men kjempe. Da, når jeg skal ut og spille, har du noen tips til meg da? Jeg anbefaler deg å prøve å holde ballen i fairway. Ja. Slår du ballen ut til siden i røffen, slår på Soros. For røffen kan være ganske heftig. Når det gjelder innspill på green, kan ballen kort av green og sprette den inn, for denne banen er bygd som en linksbane. Ja. Ok. Så du må ha riktig god tur ut på. Ja. Og kos deg masse. Takk for det. Jeg takker sånn korona til. Takk for det. Ok. Bare hyggelig. Fine mann. Da har vi fått varmt opp. De gikk ræva som vanlig. Men uansett, i dag har vi med meg to sinnssykt kjekke gutter. Og her sitter de. Det er to Oilers-spillere. Takk skal dere ha for at dere var sporty nok til å stille opp i dag. Ja, veldig kjekt å bli med. Da har vi Mathias Trettenes. Han er lokal her. En av de få. En av de få, ja. Så det blir jo kjempe. Og så har vi Dennis Svem, ja. Han også, du er jo en veteran i Stavanger Oilers. Jeg synes jo bra. Ja, og du er nesten lokal. Du kommer fra Lillehammer. Lillehammer, ja. Så vi skal ut og spille 9 hull i dag. Det er det dere har tid til. Ellers så de trener så jæklig. Jeg synes det var gøy å spille 9 hull, og så klemte inn 3 av hull og kunne vært matchplay. Den som tar de, den er best. Ja. Jeg har 14 i handicap. Hva har dere? Jeg sitter på en 11,5 eller noe sånt. Ja. Nå er det 5. 9,8. 9,8, ja. Jeg tenker vi spiller man vs. man. Ja, jeg. Enige? Ok. Konge, men da er det bare å begynne med. Vi har jo tid til nå. Ja, supert. Nei, det er jo snor. Hæ? Du skal ikke legge deg finere. Det har vært en liten regnskur som har ikke vært filmet noe særlig. Og nå hagler det faktisk. Det er Vestlandet. Det er... Jeg måtte kjøpe meg en ny lua i pro-shoppen, så det har guttene også. Ja, så vi tenker at vi finner et hull etter hvert, da vi kan ta matchplay. Da må vi bli litt varme. Bra slag. Mathias, du er jo lokal. Ja, jeg tror vi er 3-4 stykker til lokale på laget og skarre bærene. Det er veldig viktig. Ja, jeg tror fansen liker det, og det er jo kjekt for oss også å se at det gror under oss. Ja. Og du har jo vært utenlands. Jeg ser du har vært i Sverige. To ulike klubber. Eller én? Én i Sverige, og så har jeg vært i Tyskland. Tyskland, ja. Og nå er du her, og så snakker vi til Gud igjen. Ja, nå neste år skal jeg til Schweiz. Hvis denne koronaen løsner litt. Så nå er det bare et år i Schweiz. Ja.
Du klar for det? Ja, det blir spennende. Hockeyspillere, de druser på dem. Han lander midt i gata. Ja, det gjorde han. Hockeygutter har jo et, dere har et rykte på dere hver. Det er jo bias, da. Hæ? Ja, da ryker vi med de to riktige i dag, tror jeg. Ja, altså du er jo en... Du snakket om det tidligere, men du hadde en ganske stygge skade nå i januar. Ja, dessverre. Du fikk to brudd i ansiktet. Ja. Kjeven, hvor kjekk det med den? Nei, den, det var jo overkjeven som brakk på en måte. Da. Så ble det to stålplater og ni skruer. Ja. Så sliter jeg litt med litt nerveskader og sånn. Da kan jeg ikke helt å smile og se enda mer sint ut enn jeg pleier å være. Ja. Men jeg leste jo artikken også. Og du hadde vært opp til deg, så hadde du fortsatt. Ja, der og da så tenkte jeg på en måte, for det er jo vondt, men du skjønner jo ikke helt alvorlig med en gang, så du vil jo ut og støtte gutta da. Ja, uff. Nei, det er en del av sporten da. Det er det, skader er en stor del av det faktisk. Og det har ødelagt mange karriere. Det har det også. Så skulle ting, men det er jo litt high risk, high reward. Takk sin trykk av guttene. Veldig. Kjekke gutter, enkelt å snakke med. Ok, da kjører vi første matchplay-hull. Hull nummer 3, 132 meter. Mathias, du er først ut. Lykke til! Ja, veldig bra treff. Litt venstre for pinnen. Og den er litt lange. Han er linksam. Veldig bra, bra treff, men han er, kan han være kort? Får en sinnssyke kick ned i bunker. Der har man. Ja, den er nydelig. Du kan fort gå i den. Oi, oi, oi. Har du sett? Ja, du, jeg har med noe til dere, gutta. Den her har jeg lagt. Dette er en teabag, så det følger med, pegger oppi. Tusen hjertelig. Den er faktisk sydd. Av min farmor, eller mener min mormor. Du har lagt den. Det er helt overfint. Tusen hjertelig. Så hyggelig. Det er siden dere er så sporty med meg. Og det jeg gjør er at jeg henger den bare på utsiden. Ja, jeg tar og fester den her. Kanon. Så hyggelig. Nå blir mormor stolt der. Hvor overførbart er hockey til golf? Nei, det er vel eneste som er overførbart. Det blir gjerne rørelsen, at du skyter litt og sånn. Ja. Ja, vi gjør det jo for hygge, og det er deilig å gjøre noe annet enn å bare drive med ishockey. Ja. Ganske god avkobling og sosial. Golfbanene er ganske tomme midt på dagen, og andre folk er på jobb, så da pleier vi å smelle inn en runde. Ok. Sveum har vi jo med oss satt og snakket her, så vi har ikke fått med oss den, men han har fått den i front av green. Vi ser hva Mathias får til. Ja, han er ute. Ut så lenge er veldig bra. Oi, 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 oi! Plukker for bogey. Ja, den er fint. Den sitter garantert. Da! Best under press. Ja, nydelig. Åh, den er god! Ja da! Så er det en opp til meg etter første hull. Men jeg tror jeg trenger en god start, for de her guttene, de kan spille golf. Så det var nok ikke lenge. Sveum, du har spilt golf i hvor mange sesonger? Fem var det du sa? Fem, ja. Og hvordan var du kom inn på tanken med det? Det var så mange gutter på laget som spilte, så ble jeg litt sånn misunnelig på det sosiale med å være med ute på å spille i godværet og litt sånn. Så jeg tenkte, nå må jeg begynne også. Og da ble det faktisk sånn at jeg spilte, eller jeg var på rangen hver eneste dag fra 1. mai til 1. juni, mellom treningene våre. Og begynte å spille på bane 1. juni med gutta. Og 1. juli, da var jeg nede på 13 igjen, jeg spilte den hele tiden.
slår Mathias, slår Mathias seg inn. Altså, den ser veldig bra ut, Mathias. Og han ligger på kaga, så ut som han er pin high også. Ja. Mathias, du hadde spilt golf litt lenger. Du begynner med faren, var det du sa? Ja, faren dro med meg på banen, og så har jeg vel egentlig bare holdt det gående sommeren siden jeg var 11-12 år. Ja. Da var vi ute på Forus, så tok jeg grønt kort der. Og så har vi vel egentlig bare spilt litt sånn jevnt og trygt hele veien, så da holdt det gående. Ja. Ok, da kjører vi matchplay hull nummer 2. Dette er hull nummer 7. Det er par 3, 135 til midten av kaga. Så har dere flyplassen rett bak Dennis der, og så her har dere solastranda. Ja, retningen ser bra ut. Vinden tar den litt høyre for flagget. Og nei, jeg skal jobbe for å slå dere på dette hullet. Ja, bra treff. Vinden. Ja, får se. Kort av bunker. Spennende. Det var ikke de beste utslagene jeg har sett. Ok, da er det en opp til meg, men det ser ut som at jeg blir... Her skal jeg slide. Mathias, du har sånn elsk-hat-forhold til driver som mange har. Og du, hva var det, tough love de kalte det, der du ikke har på headcoveren? Ja, av og til så kan jeg kjøre sånn at jeg må strappe den litt, og da går jeg uten headcover resten av den. Hvis han ikke er snill, ja? Ja. Åh, selvfølgelig. Ja, god den. Hei den, du fikser det derfra. Jeg fikk den over bunka i hvert fall. Ja, ah, og så får han fine kick også. Oi, oi, oi! Hæ? Jeg hadde ikke forventet noe annet heller. Ja. Ja. Jeg tror lengden er veldig, veldig bra. Han glir av! Plukker opp på bogey. En ting jeg lurer litt på, sånn som rivaliseringen til Vålerenga. Den er jo, jeg er jo veldig glad at man har den. Men for dere da, som er midt oppi det og sånn, kan dere fortelle litt mer om det? Hva er Vålerenga? Hva tenker dere når dere hører det? Nei, for vår del er det ikke noe. Det er jo tøffe kamper alltid. Det er gjerne det som fyrer opp på. Det er alltid krig mot Vålerenga, uansett om dem har bra lag, vi har bra lag, dem har dårligere lag enn oss, eller omvendt. Altså, det er alltid full krig og jevne kamper uansett. Sånn som i år også, når vi var litt overleggende på tabellen, så var det alltid vi... Jeg tror alle kampene mot Vålerenga var ettmålseier hele tatt. Ja. Så det er alltid tøffe kamper mot Vålerenga, så det er gjerne derfor det blir litt sånn. Den rivaliseringen som alltid har vært her, spesielt på publikumsdel, når de ser hvordan kampene på en måte utfolder seg, så er det bare en ordentlig krig, og da blir det jo automatisk rivalisering. Ja. Den rivaliseringen der, den er jo kjempeviktig, og publikum elsker det jo. Ja, ja. Ja, det finnes faktisk jo mye mer rundt i kampene enn det hadde vært døft. Ja. Alltid mot Vålerenga er det fullt uansett. Ja. Altid. Ja. Så er det god stemning. Publikum er litt ekstra gjerne. Som jeg sa i sted, det er alltid tøffe kamper, så det blir publikum elsker uansett. Det er alltid gøy å spille mot Vålerenga. Ok, da er det matchplay hull nummer 3. Det er dødt løp. Det er helt likt. Den som vinner her, den tar det. Det er 315 meter par 4 hull. Yes. Ja da, din den, er ikke det? Høyre der, kicken. God. Sosiale meg deg i dag. Jeg har distanse for deg. Ja, det er perfekt.
Ja. Jeg har sansen for deg også. Ja. Jeg er skyldig på at jeg er elektrisk, for da er det litt vanskeligere å være så sykt. Det er sånn vi går, så er det alltid bare jeg som er det, og så er det sånn at vi tre andre går fra høyre, og så går jeg til venstre. Da har du 112 til front, 133 til back. Slag 2, Mathias. Bra kontakt. Venstre. Se kicken der. Han er korte. Fri dropp. Medlemsbretten, det er godt det. Du flytta ikke bare noe vi ikke så på. Det hadde Henning gjort i hvert fall. Ja. Du har 70 meter til front. Alle er kort, tror jeg. Men det er bra han er kort av bunker også, da. Dette er jo linksgolf. Slag 3, Mathias. Ja, jeg synes det. Ligg. Eller går han over? Ja, han gikk over. Spennende. Kjør du putter du også, da, tenker du? Ned i sanden opp. Up and down her, på par. Slag 3. Ja, den er bra. Den er bra! Hæ? Pitchen, ja. Inntil flagget. Ja, den er ikke gæren, den. Ja, det er synd. Da har vi muligheten med andre også. Du må sette den for å ikke tape. En tredjeplass og en to førsteplasser. Hva er vel en runde med hockeygutta uten en longest drive-konkurranse? Det hører med. Det hører med. Mathias, du først ut. 3-2. Ok, Dennis, du er opp next. Ja, men det er du, driveren er jo din beste venn. Ja, det går den. Da har du resultatet. Her ligger jeg, kortest. Der har du Mathias. Og der har du Dennis. Gratulerer, Dennis! Longest drive der. Vi er ferdige. Takk for runden, gutta. Takk for runden. Corona, takk. Ja, tusen takk. Da har vi vært så heldige også at guttene har tatt med seg en premie. Så hvis dere synes at denne videoen her var kjekke, så trykk gjerne like. Og jeg har sett pris om du hadde trykt abonner på kanalen. Det er gjerne viktig. Og her har du premien. Nydelig, seriemester 2020. Fantastisk, takk for å ha problemet, gutta. Nydelig. Kom og ta en kaffe. Dere har jo spilt med en del forskjellige hockeyspillere. Hvem er den beste hockeyspilleren dere har spilt med? Jeg har jo spilt med Mats Zuccarello i landslaget. Ja. Det må vel være det beste jeg har spilt med. Du er på landslaget nå også? Ja. Uh-huh. Så det er nok den beste jeg har spilt med. Hva er det som gjør at han er så god, da? Nei, han har en sånn en lekenhet, og skillsen til han er... Det er liksom ikke noe som du ser så ofte. Folk er så lekende og tør å prøve, og... Nei, det er en kul hockey for deg. Værste spiller han du har møtt, eller det værste du møter, hvis han er enda aktiv, hvem er det? Det er uten tvil for meg, Connor McDavid. Ja. Jeg spilte VM mot Canada der. Ja. Rett og slett helt forferdelig. Jeg følte meg som en liten gruppe min. Ja, ok. Så det er ikke noe fyr. Hva var det du gjorde med han da? Nei, altså han er mye raskere enn alle andre i hele verden. Han har veldig så mye skill som den beste skill i hele verden. Og er bare en så helt ufattelig god i sånn spillet. Så
det er jo, han dominerer jo en og en liksom, så var det jo sikkert ikke så vanskelig for han å dominere mot meg heller. Ja. Hvis du, Mathias, skulle ta velte en altså, drømmeflight, tatt med deg hvem som helst ut og spilt en 18-hulls golfrunde. Golfere, hvem som helst, om de er, altså skal de være live eller ikke, det får du nesten velge selv. Det er et bra spørsmål, altså. Litt uforberedt. Jeg kan gjerne ta med en sånn ønskefleit. Det blir da deg, ja. Oi. Henning, ja. Og Dennis. Kanon! Det er hyggelig. Det hadde nok vært en ganske god fleit. Konge, det er jo ære. Nei, så da er det nye bane i morgen. Da skal jeg til Sola Forest, og der skal jeg ha meg en... Jeg kan si så mye at han er en golf... Altså, han lever av å spille golf. Han er en, altså, en golfproff. Tror dere at jeg klarer å slå han hvis jeg og en kompis kjører scramble? Forhåpentligvis jevnt. Da er vi ferdige med dagens runde. Åh, som jeg har koset meg. For noen gutter. For noen representanter for Stavanger Oilers jeg fikk lov å gå med. Det var nære. Det var kjempehyggelig. Og kanskje det blir en ny, ny runde med de ved en senere anledning, hvem vet. Når det bare fyrer på åget, kommer seg gå med, så er det en ny bane i morgen. Takk for at du så på. Det ser jeg stor pris på. Vi snakkes. This is golf with board. Yes indeed, never seen nothing like this before.